Pasienter med kneartrose opplever ofte smerter i forbindelse med belastning og bevegelse. Noen har også smerter i hvile om natten. Kneartrose er den vanligste årsaken til at man får innsatt et kunstig kneledd, med svært god effekt for de aller fleste. Forskning har vist at om lag 1 av 5 pasienter har liten effekt av operasjonen, og fremdeles har smerter i kneet ett år etter operasjonen. Selv om vi vet en del om mulige årsaker til vedvarende smerter etter kneoperasjon, er det ikke alltid vi kan forklare hvorfor det er sånn. Multini er en forskningsstudie som undersøker effekten av ulike behandlingsopplegg ved kneartrose, inkludert et undervisning- og treningsprogram kombinert med et nettbasert kurs i mental trening. Vi kaller programmet Multini-programmet. Vi vil blant annet finne ut om Multini-programmet kan føre til at færre opplever smerter ett år etter operasjon. Eller om det kan bidra til reduserte smerter, slik at operasjon kan utsettes. Multini er en såkalt randomisert, kontrollert studie. Det betyr at deltakerne ikke selv kan velge hvilken behandling de får. De som velger å delta, fordeles i en av 3 grupper, ved hjelp av loddtrekning. Pasienter som kommer i gruppa A, utsetter operasjonen og følger i stedet for Multini-programmet. De som kommer i gruppe B, opereres med kneprotese og følger Multini-programmet etter operasjonen. De som kommer i gruppe C blir også operert og får vanlig oppfølging etterpå. Det nettbaserte kurset i mental trening i kombinasjon med undervisning og treningsopplegg er unikt for denne studien. Uansett hvilken gruppe du kommer i, vil du få tettere oppfølging enn vanlig, og ekstra kontroller ved sykehuset. Alle som blir satt opp til kneoperasjon skal ha gjennomgått trening først, så det har sikkert du også gjort. Så hvorfor skal du vurdere å bli med i Multini? Når du blir med i Multini-studien, vil du få en forsterket oppfølging gjennom Multini-programmet. Forskning har vist at fysioterapi og fysisk trening kan ha like god effekt som noen smertestillende medikamenter. Men det er viktig å tilpasse treningen individuelt for å trene riktig. Fysioterapeuter, sykepleiere, knekirurger, psykologer, professorer og doktorgradsstipendiater fra ulike sykehus og universiteter er med i prosjektgruppen. Pasienter som står på venteliste for operasjon med kneprotese ved Kysthospitalet i Hagevik, Martina Hansens hospital og Lovisenberg Diakonale sykehus kan være med i studien. Informasjonen du kan bidra med inn i studien er svært verdifull. Målet er å finne den beste behandlingen for pasienter sterkt plaget av kneartrose. For mer informasjon, se filmen vår «Hva kan jeg forvente dersom jeg er med i Multini-studien?»